X on the Beach er så vidt sparket i gang, men har allerede altså rukket å skvise ut en del romantikk og moro. Siste ut er nå, Victoria og Mari. Hva står mellom dere nå? Vi er sammen. Slutt nå, hvorfor begynner du sånn? Er det kjæreste? Nei, vi er ikke det. Vi har møttes en del etterpå. Ja. Og så har vi vært liksom litt sånn, ok, skal vi være venner eller hva vi skal? Mm-hmm. Og så ble vi uvenner en par, eller ikke uvenner, men vi sluttet å snakke litt for det vi... Det går litt opp og ned. Ja, det er litt opp og ned. Vi er hele tiden opp og ned og sidelengs, så jeg vet egentlig hvor vi er. Det er egentlig greit å ha det sånn som vi har det nå, da, for det skjer jo sikkert litt ting på TV som kan gjøre at vi kan gjøre litt, så det er bra det. Da blir det et helvete i kveld, altså! Nei, kom da. Kom da. Dere ligger når dere først ser hverandre og kysser og holder hender og sånt. Det gjør vi faktisk ikke. Nei! Vi ligger ikke, altså. Ikke? Hun har lukket banken. Vi søver sammen. Ja. Victoria, hva er det beste med Mario? Få meg til å føle meg så trygg, og det er morsom, og... Jeg kan være meg selv 100% rundt henne, og hun godter det, liksom. Så, det er ikke mange som gjør. Må han bevise et eller annet for deg? Er det det du liksom venter på nå, eller er det... Ja. Det er løgn. Det er løgn. Nei, jeg vil ha en ring på fingeren, jeg. Ja, da kan den banken bare være lukket litt videre, altså. Applaus. Hva har vi giftet oss nå? Hva er det som skjer her nå? Det er det, ding!